Hei, hei, alle sammen! Ja. Riktig god helg, alle sammen. Og dette er Eida fra kanalen Elin. Hallo, hallo. Nå skal dere få noen tips til hva dere kan gjøre i helga. Hva med å ta, hvis dere kjeder dere, kan dere lese en god bok? Eller det kan gå der en tur. Hvis du har lyst, så kan du gå inn på Elin-kanalen min og høre på veldig bra, mye bra musikk i helga. Dere kan gå inn på Billy-kanalen min og høre bra musikk. Dere kan ikke lave deg noe god mat, slappe av med det. Gjør forfallen husarbeid, som du ikke fikk gjort resten av uka, for eksempel. Du kan pleie deg selv med en god dusj eller et godt karbad. Og smør deg inn med god body lotion. Eller gå på shopping i morgen på søndag. Nei, på lørdag. Det er jo stengt på søndag. Så jeg kommer bare med noen tips. Dere kan også se på NRK, på TV-appen eller på vanlig TV. Og så se mye gøy og kose dere med det. Eller finne på noe helt selv. Takk for meg.